Velkommen til del 2 I det her seminaret om hemmekontordrift, og da skal vi se litt på orden og grunnfjellet I all orden. Det jo støvbrettet som et kvart hemmekontor må ha. Det prøver vi I grunn å få det til å fungere. Altså et arkivsystem, derimot det... Et arkivskap, det må en kvar som har hemmekontor ha, og det mapper som fyldig og ryddig plassert, det ting som vi kan... Ok, ja. Det skulle vært strengt at det ikke var det. Ja. Men, så det, og en vil jo se kvaliteten på et skrivebord, og den hemmekontorperson, og det med kaffeskvetta, det følger liksom med. Og at den ellers har det ryddig og greit på de forskjellige områdene I rommet, og at det ikke ligger søppelpåse og sleng, og da, som sagt, støvbrett. Det var de store trekk, det som kan si om orden og hemmekontor.